요 제, 북한이 라면 되고 싶. 아빌라이? 야, 네, 아베. 하이선, velkommen til Facebook Live på Nordic Tennis. Dette altså Christina Carrare. Vi her på Arendal Tennisklubb på Sør Amfi I Arendal, hvor jeg bor og spiller tennis. Og med meg så har jeg altså Daniel Helleren fra Egersund Tennisklubb. De her I forbindelse med to turneringer, under 16, Open under 16 og Challenger under 12. Stemmer det? Det stemmer. Ja. Så hyggelig å ha deg her, Daniel. Ja, det veldig kjekt å være her, må si det. Fantastisk. Ja. Daniel altså så sporty at han stiller opp og hjelper oss med å trekke tre vinnere I dag, som vinner altså seks rør med Wilson US Open tennisballer, sponset av Wilson Norge. Tusen takk til Wilson, først og fremst, må jeg si. Og Daniel, det her første gang Egersund Racket Club I Arendal? Nei, det vel gang nummer to vi I Arendal. Men personlig så det min første gang. Jeg må si, foreløpig så jeg veldig positivt overrasket med hvor utrolig flott det her. Og god atmosfære og vanvittig flott anlegg. Ja, riktig. Kom dere I dag? Nei, vi kom I går. Vi hadde to spillere som spilte I går. Men vi reiser som en gruppe da, så alle sammen reiste I går da. Ok, og hvor bodde dere I går? Ja, nei, vi så heldige at vi får lov til å sove over I klubbhuset til Kristiansand Tennisklubb. Ja, riktig. Ja. Kristiansand Tennisklubb, stemmer det at jeg så et bilde på Facebook om at dere hadde trening ganske tidlig på dagen I dag? Ja, klokka 6:30 så gikk klokka om morgenen I dag, og 7:15 så var alle på banen. Yes. Så det var sporty og veldig bra. Det fantastisk, og aldersspennende på de som deltar I turneringene. Ja, de vel alltid fra en 12 år og opp til 15. Ja. Ok, hvor mange påmeldte det? I Egersund så vi 6 stykker. 6 stykker, ja. Det sporty. Ja. Ja, kjempebra. Ja, men det var hyggelig å høre, Daniel. Ja. Skal vi kanskje sette I gang med det vi har tenkt å gjøre I dag på Facebook Live? Ja, jeg tror det går bra. Du, ja, så har jeg I den anledningen så har jeg med meg en veldig tidsriktig juleboks. Ja, kaller det det. Ja. Så har vi vært så heldige at vi har fått 60 påmeldte. Litt over 60 påmeldte. Det er bra. Det også folk som har meldt seg på Facebook og mottatt Facebook-varslinger på Messenger. Og meldt seg på vårt nyhetsbrev. Og da har de som har gjort begge delene fått to lapper oppi her. To lapper. Så til sammen så blir det litt over 60 lapper. Så jeg tenker, Daniel, at du skal få lov å velge alle tre navn. Jeg skal gjøre den veldig vanskelige oppgaven med å holde boksen. Ok. Første vinner som får altså seks rør med tennisballer fra Wilson US Open. Nå igjen da, ja. Ja, får se. Og så spennende. Ok, på denne lappen så står det... Ruben Batalben, sier jeg riktig tro. Ja, det vil jeg tro. Du kommer å vise kanskje navnet. Ja, bra fokus. Nydelig. Fantastisk. Gratulerer, Ruben. Ok, og så vinner nummer to. Da har vi to vinnere igjen. Vær så god. Lykke til. Ok, her var det en lapp. Nydelig. Øystein Våren. Våren, ja. Våren, ja. Fantastisk. Gratulerer, Øystein. Og så spennende. Ok. Det de siste vinner. Skal jeg bare vise at vi rører godt om her. Ok. Vær så god, Daniel. Nå spørs det. Ja, nå spørs det. Det spennende. Siste lapp. En fin gave til seg selv. Julegave til seg selv. På siste lapp så står det... Gro Mullum. Gro Mullum. Ja, kjempebra. Fantastisk. Skal vi se. Det var altså Øystein og Gro og Ruben. Gratulerer så mye til alle dere tre.
Dere kommer til å høre fra meg med litt sånn detaljer for å sende over tennisballene. Så det altså en veldig fin julegave dere har fått til dere selv. Tusen takk til Wilson Norge for sponsing av tennisballene. Tusen takk til Daniel fra Egersund Tennisklubb for, unnskyld, fra Egersund Racketklubb. Ja, det var rekkert, det. For å hjelpe oss med trekkinger. Veldig hyggelig. Og tusen takk til Arendal Tennisklubb på Føramfi, som så sporty og får lov, eller lot oss sende på Facebook Live nå direkte under Open under 16 og Open Night Challenger under 12. Så vil jeg bare si at de som ikke har vunnet i dag, dere har en sjanse neste gang vi skal trekke, i 2018, begynnelsen av 2018, tenker jeg. Vi må få med oss litt sånn, litt trekkehjelp, da kan vi trekke. Så det bare å melde seg på nyhetsbrev og Facebook Messenger. Tusen takk til alle som deltok, og gratulerer til de som vant. Takk Daniel, og takk Arendal Tennisklubb.